Pearl. 0, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elve, tolv, tretten, fjorten, femten, seksten, sytten, atten, nitten, tjue. Tjueen, tjueto, tjuetre, tjuefire, tjuefem, tjueseks, tjuesju, tjueåtte, tjueni, tretti, førti, femti, seksti, sytti, åtti, nitti, 100, 200, 300, 1000. Tall, entall og flertall. 0. En gutt, jente. Et bilde. To biler. Tre busser. Fire motorsykler. Fem jenter. Seks morer. Sju pærer. Åtte epler. Ni bananer. Ti bringebær. Elleve kroner. Tolv jordbær. Tretten ananaser. 14 tenner. 15 stikkelsbær. 16 sitroner. 17 bønner. 18 appelsiner. 19 aprikoser. 20 blyanter.